Ove Østli, førsteamanuensis på NTNU, du har holdt på med Flipp Classroom en stund. Vi har slått fast at Flipp Classroom ikke bare er videoer, men at det også er aktivitet på skolen. Men har du forslag til aktiviteter som du synes fungerer godt I et Flipp Classrooms læringsdesign når du kommer på campus, når du kommer på skolen? Ja, og innenfor kroppsøving så har vi veldig sånn Det veldig sånn spredning I hva vi holder på med. Det alltid fra veldig praktisk rette aktivitet, og både innendørs og utendørs, og friluftsliv og ski og så videre. Men vi har jo en del mer teoretiske rette emner som går på teorien omkring hvordan kroppen lærer seg bevegelser, for eksempel. Og innenfor de mer sånn teoretiske emnene så har vi jo da flippet der vi forklarer og sammenligner ulike teorier på læring, og så Når vi da kommer på campus, så kan vi på en måte mer eller mindre direkte gå over og så gjøre ulike aktiviteter. Ofte gjør vi at studentene gjør det I litt mindre grupper. De gjør ulike aktiviteter som innebærer ulike bevegelser, så skal de da basert på det de har fått med seg utifra videoen, sammenligne og diskutere og vurdere litt hvilken type teorier det som kanskje lik til grunn for at vi ser for oss at vi kan lære det her. De har jo hatt en sånn eksamensoppgave, blant annet med å gjøre 1000 repetisjoner. For eksempel kaste en handball mot et mål med feil hand for å se da, altså I løpet av 1000 repetisjoner, hvor mye framgang har du I den ferdigheten, og så skal man jo diskutere det opp imot de teoriene. Og de teoriene da på videoer som man kan både forberede seg for, med å se før vi kommer, men det å bruke dem til å repetere og for å klare å forstå de aktivitetene vi gjør. Det. Så har vi jo brukt det for eksempel som forberedelse til aktiviteter ute, hvis vi skal ute på tur for eksempel, I kroppsøving I grunnskolen, der han skal jo bli lærer ute I grunnskolen, så det jo veldig fokus bare med trygg ferdsel I og på ved vann. Og da har vi jo da videoer som da kan forklare for eksempel hvor isen trygg hen, hvordan alt som har med selvberging og livredning å gjøre. Og da sier vi at studentene våre, de må se, de må forberede seg på det her før vi skal ut på tur. Og så kanskje da går vi en tur I bymarka, I rundt ulike vann vi har, der at elevene sammen med oss kan diskutere litt. Akkurat det med trygg ferdsel I og på og ved vannet. Likedan når vi har hatt alpint, for eksempel, så har vi da videoer som forklarer ulike teknikker å svinge på, ulike stoppteknikker og så videre, ulike progresjoner for hvordan man skal lære bort svingteknikk I alpint, for eksempel, eller I snowboard. Så vi forventer at studentene ser det her på forhånd, og så møtes vi I Vassfjellet, for eksempel, I alpinbakke, eller I Åre, eller hvor vi Og der vi da øver på dette sammen med studentene, og vi kan da diskutere sammen med dem, og vi slipper på en måte å stoppe opp hele tiden for å forklare det her, for det forventer vi at de har sett på forhånd. Og så har vi gjort det innenfor norsk tradisjonsdans, for eksempel. Jeg har lært studentene mine seksmannsril. Og tidligere så var det noe jeg brukt utrolig lang tid på å få dem til å forstå hvordan en seksmannsril skal danses, fordi det innebærer bevegelse for seks personer. Hvis det bare jeg som vet det, så det litt vanskelig å forklare det. Derfor så jeg da laget videoer der jeg forklarer hvordan man øver inn og hvordan en seksmannsril ser ut. Noe som gjør at når vi kommer på campus, så kan vi mer eller mindre med en gang starte å øve på det her. Så man effektiviserer tida og kan ha studentene I mye mer aktivitet når de har forberedt seg.